Ja, på vår lille basseralle, der ble det toppgevinst omsider for oss alle. Og hvis du nå er helt betatt, så skyldes det nok at du har aldri før kjent duften av små tusenlapper virvlende i luften. Men nå har du det du trenger her, for nå er du millionær. Ja, til slutt så har vi klart det. Sånn er livet når en hører til de smarte. Nå kan jeg drekke øl hver dag fra morgen, olala. Skal tømme Fryden, Lund og Ringnes. Denne halsen min skal pina det velsignes. Det skal fosse ned gjennom her, for nå er jeg millionær. Nei, har man sett noe så barbarisk? Er man rik, skal man da leve kulinarisk? Kaviar og rype til suppé? Nei, champagne må jeg be. Her skal ingenting forsømmes. Egon Olsen er den mann som må berømmes. Tenk, han reiv i hele gildet her. Men han er ikke millionær. Men det er vi. Skål for Egon. Og skål for vårs. Ja.